Velkommen tilbake til 58 Nyhetskanalen. Vi skal se på våre toppsaker. 90% av GPS-er mener sjåfører er tilbakestående. I en undersøkelse utført av Transportøkonomisk institutt svarer 90% av landets GPS-er at sjåfører er tilbakestående. Talsperson for GPS, Blaupunkt Travel Pilot Luca 52111, er ikke overrasket over funnene og tror kombinasjonen av kart og pil blir for mye for norske bilførere. Og vikarierende redaktør i Ukeavisen Ledelse, Frank Øvrebotn, er Ole Nordmann tilbakestående? Ja, dette er jo først og fremst et ledelsesansvar. GPS-ene må ta ansvar som ledere og gi korte og tydelige instruksjoner, gjerne god tid i forveien. Ja, men det er jo det GPS-er gjør. Ok, ja, men da er det sjåførene som er tilbakestående. Ja vel, så det er så lett for deg å kalle folk for tilbakestående? Ja, jeg liker å bruke ordet inkompetent, men det betyr egentlig det samme. Takk for at du kunne komme. Da kan du gå tilbake til ukeavisen din. Men kan jeg bli litt til, for jeg har nettopp kalt eieren vår for tilbakestående. Gå. Forskere i CERN har i dag løst et gammelt filosofisk problem. Det viser seg nemlig at verden vi lever i bare er en drøm. Mer om den saken i vår hovedsending på 58 Nyhetskanalen og NRK 3 klokken 22.15.